Hei folkens, og velkommen til en helt ny video på min kanal. Og for dere som er lei av FIFA 18 ratings nå, så kan jeg betrygge dere om at dette her er den siste videoen. Jeg tror jeg kan love dere det, jeg tror ikke det kommer noe mer ratingsvideoer. Men uansett, i dag så har vi ratingene fra nummer 10 til nummer 1. Vi skal endelig finne ut hvor høyt ratet er Ronaldo, hvor høyt ratet er Messi, Suarez og de beste spillerne i verden. Så da er det vel egentlig ingenting å vente med. Ratingene kom tidligere i dag, jeg vet ikke når de kom, men plutselig så var de der, og klokka er før klokka 7. Så vi skal egentlig bare hoppe rett inn i det. Så da er vi inn på den kjente, kjære siden vår, topp 100. Vi har vært der mange ganger nå, så vi er kjent med den. Og som vi ser her, helt nederst, 10-1. Så da skal vi finne ut hvem er den beste spilleren. Jeg tipper det Ronaldo. Blir ikke overrasket om det er han. Første spiller er Gonzalo Higuain, men det er jo ikke noe bilde. Ok, så av en eller annen rar grunn så får jeg da opp, hvis jeg trykker på her, altså det viste ikke her, men hvis jeg trykker på det her, så får jeg opp informasjonen om Higuain. Higuain blir i hvert fall 90 rate da, noe som jeg antar er veldig godt fortjent. Han fikk veldig mye sånn spesialkort i løpet av FIFA 17, og har vært bra på Juventus. Ok, vi går videre til neste, og her har vi fått loadet inn bildene faktisk, ok. Eller i hvert fall på Kroos, som er på 9. plass. 90 rate, han er en spiller som jeg er veldig stor fan av. Jeg digger Toni Kroos og Modric, det er noen av favorittspillene mine her, for en 5-star recruit. Så Kroos ser ok ut, det er liksom den pacen da, som ødelegger litt, men ser helt grei ut. Så går vi videre til Eden Hazard, left wing, eller venstre wing, med 90 rating og 90 pace, 92 dribling, 82 shooting, 84 passing. Ja, 4-star. Jeg tror ikke vi trenger å si så mye mer om Hazard, for at han har alltid vært en bra spiller på Ultimate Team, og kommer sannsynligvis til å være det også på FIFA 18. Videre til Sergio Ramos, eller Ramos, jeg vet ikke hvorfor jeg har valgt den uttalen der, men 90 rate på han, det er vel, nei, han har gått 1 opp. Han var 89 på FIFA 17, gått opp til 90. Det er en av verdens beste midtstoppere, uten tvil. Du kan si hvor mye du vil om personligheten, at han diver og sånn, men han er en av verdens beste midtstoppere, det er ingen tvil om. Så har vi da Lewandowski, våres første spiller som er på 91. Han har vel gått 1 opp, tror jeg. Han var vel 90 rated på FIFA 17, hvis jeg ikke tar fullstendig feil. Lewandowski kjente å være bra, det er ingen tvil. Ok, men da går vi videre til 5. plassen, og da har vi Manuel Neuer som fortsatt er på 92, og det er helt greit, han har ikke gjort seg bort. Ja, skal litt til for å få bedre. 4. plassen venter, og der har vi da Luis Suarez som får en 92 rating, og det er vel nøyaktig det samme som tidligere. Da tipper jeg at den neste spilleren er nok Neymar, ettersom at de to siste er jo Messi og Ronaldo. Så da er det ingen overraskelse. Her har vi da Neymar som er 92 rated, unnskyld. Og nå spiller han jo da i PSG, så da kan vi jo bli jo da franske ligalag litt mer interessant. Så det synes jeg er jo absolutt spennende. Yes, men da er det Messi og Ronaldo igjen. La oss se hva de har fått. Her har vi Messi, han er 93 rated. Han får da 89 pace, 90 shooting, 86 passing, 95 dribling, og ja, resten trenger vi kanskje ikke så mye å se på. 61 physical, en mer enn Neymar, legger vi oss merke til. 4-star, og ja, det ser vel ganske greit ut. Messi er kanskje ikke like rask som han en gang var, men altså 89 er fortsatt greit, vil jeg påstå. Så, Messi er der, og da gjenstår det å se. Er Ronaldo høyere rated enn Messi, eller har han samme rating? Jeg tipper han har 94. Og det har han. Han er 94 rated, og har 5-star skillmus fortsatt, 4-star weak foot, 90 pace, 93 shooting, 82 passing, 90 dribbling og 80 physical. Han ser jo rett og slett ut som et beast. Altså, det er den beste spilleren med sånn vanlig kort på Ultimate Team. Så det er Ronaldo. Gjenstår å se om jeg er like heldig og får muligheten til å pakke han på FIFA 18 som jeg gjorde på FIFA 17. Jeg tviler, men det kortet ser ganske så bra ut, så jeg har ikke hatt noe imot det, for å si det sånn. Men det var i hvert fall de 10 siste kortene vi skal da se på. Gjerne fortell meg hva dere mener om kortene. Er dere enige? Er dere uenige? Hva er dere eventuelt enige eller uenige i? Jeg er i hvert fall ganske godt fornøyd. Altså, i forhold til rating på spillerne, så har det vært greit. Statsene kan jeg være
litt uenig I noen av dem, men overall så synes jeg jeg har gjort en ok jobb. Altså det vil alltid være folk som uenige, og det handler om at flest mulig folk enige, og jeg føler jeg har truffet med det I forhold til topp 100 ratingene der. Men uansett, det for slutten på denne videoen. Ta og sleng en like hvis du likte den, abonner hvis du ny til kanalen min. Så snakkes igjen senere, ha en fin av dere, ha det bra.